Kjapt spørsmål. Blir det mye feit mat I jula? Det blir masse. Det kommer det til å bli, og det skal bli godt. Hvor mye fysisk aktivitet blir det? Ja, det blir dårlig. Men det som bra, at da kan du kickstarte jula med noe du aldri har gjort før. Og hva det? Det julelimbo! Oi, oi, oi. Så skal du bestemme hvor høyt, eller ikke minst lavt, kan det gå. Litt ned. Ja. Ok, opp. Det en liten twist. Det juleblinde. Så sier vi... Klar, ferdig, julelimbo! Ha, ha, ha.